Jeg musepappa. Og dere de små musebarna mine. Og du også... Nei, vent litt, du musestorebror. Kle deg ut som storebror mus. Ja. Og dere, små musebarn, må også kle dere ut. Og det veldig enkelt. Ta frem hendene sånn. Sett de opp på hodet. Ta frem tennene. Og si pip, pip. Storebror mus. Jaha, kommer! Siste utgave av Musenytt. Takk, storebror mus. Oi! Vet dere hva det står i avisen? Her står det at i dag det juleaften. Å, hurra! Hurra! Og da skal dere få det beste som dere vet. Oi! Ja, men der det juleost. Den skal pappa hente nå, ute på kjøkkengulvet hos menneskene. Så bare vent, bare kos dere. Vi inne i musehullet igjen. Og da... Ører. Sånn. Og, ja, dere hadde jo også ører.